Miljøet på Bergen katedralskole, sånn som jeg har oppfattet det, er veldig inkluderende. Og det er noe som skolen legger opp til med å ha ulike elevorganisasjoner. Vi har jo for eksempel revyen, Hugin, vi har jo skoleavisen, der vi kan skrive om alt fra film, musikk, spill, intervjuer. I skolen som sentral ligger midt i byen, så har du andre muligheter. Da. Du har fritidsaktiviteter, og det er lett å komme seg til disse stedene da, etter skoletider, for eksempel som kulturhus og sånne ting. Faglig så synes jeg at skolen leverer veldig bra. Altså, de fikk tett oppfølging av lærerne. Jeg bestemte meg veldig tidlig for at ja, jeg har lyst til å gå på Katten, fordi at det er riktig som en veldig god skole, og en skole hvor du kan være det selv og få utfolde det selv. Og at det, liksom ikke, det er ikke en mat, det er liksom ikke en boks. Det er liksom, alle får kjøre litt sin egen stil, samtidig som vi har veldig sterkt fellesskap. Det gjør studieforberedende, og du får derfor da, et ganske godt fundament da, for valget ditt videre. Grunnen til at jeg valgte Bergen katedralskole er fordi at de har IB-løpet, som er veldig ettertraktet når det kommer til internasjonale studier. Siden jeg drømmer om å studere i utlandet, så var IB-linjen da et flott valg for min del. Alle de fine folkene og vennene jeg har fått her, det har vært helt fantastisk, og jeg trives så godt i klassen og i fagene og rundt omkring i friminuttene og i fritimene. Jeg synes det er fantastisk. Og så har vi vært liksom biblioteker og sånne ting. Vi så lyst til å sitte og gjøre for eksempel lekser der etter skolen. Vi har blant annet stillerom og steder å være sosial.